Altså, er du helt idiot? Krysse, kjøre, komme sånn imotgående sånn som du gjorde der? Jeg synes det var ikke noe pent av deg, at du bare kommer midt i motgående sånn som du gjorde. Ja, men du, selv om du har påkjørt det, så har du ikke påkjørt det. Nei, jo, du... Ja, helt av. Du har mer nå. Det kan du gjøre. Du er filmet, så du bare vet det. Jævlig.